Min hovedkritikk mot denne boken er at den er helt og holdent en side. Den forteller kun en side av saken, og den diskrediterer politivoldsoffer, og den diskrediterer alle som har vært opptatt av å belyse politivold som problem i Bergen. Sånn at den har ingen balanse. Det er, fremstår som et temmelig ondsinnet angrep på voldsforskerne som er ubalanse.